Det blir en spennende kamp. Vi har ofte vært gode mot Molde, så vi reiser opp der for å prøve å ta med oss noe hjem. Vi er en god go i gruppen nå, og alle tror på at vi kan ta med oss noen poeng. Så ja, vi skal løse det. Du måtte jo ned igjen på bekken forrige kamp. Der har du jo spilt dine kamper. Nå er det en stund siden. Litt om den justeringen der, som kom jo ganske kort tid før kampstart. Ja, nei, det ble jo sagt 10 minutter før. Ari gikk ut med skade, men jeg var litt forberedt på det, for jeg visste at det kunne skje. Så det var bare å prøve å gjøre det beste ut av det, og ja, synes jeg kom greit ut av det. Det er jo en posisjon jeg har spilt før også, så det var ikke så uvant. Klart det er greit der, men nå er jo Vilsvik ferdig sånn med karantene, så da får vi vel håpe at du er tilbake på kanten på søndag. Jeg har satt seg på det da, det er jo der jeg liker best å spille, og jeg synes Vils er en hakkevassere back enn meg også, så det blir godt å få han tilbake. Så hjelper det litt å få på plass den treeren der med deg, Johan og Vilsvik, for den har fått mye glede av i år. Ja, så vi har en veldig god kjemi, alle oss tre, og liker å spille med hverandre, og ja, jeg ser bare frem til kampen med både den trioen og resten av laget. Lykke til, Lall. Tusen takk.